Ja. Da er vi på. Da begynner jeg å prate. Ingen rister på hodet, så da er vi i gang. Hei alle sammen, jeg heter Magnus, og jeg skal snakke litt om retorikk, eller retorisk analyse som kreativt verktøy. Retorisk analyse synes jo jeg som retorikkforsker er veldig nyttig for å avdekke ganske mye rart. Men en annen ting jeg synes er veldig spennende, som vi har jobbet mye med I en talekonkurranse for videregående, så etter å ta ordet, så prøver vi også å bruke retorikken til det den opprinnelig var, nemlig læren om å tale godt. Og rett og slett en oppskrift for hvordan man kan bli flink til å argumentere. Så det skal vi gjøre I dag. Hadde dere vært her nå, så skulle jeg ha plaget dere og satt dere I grupper og fått dere til å skrive taler og holde dem for hverandre. Det blir litt vanskelig nå, men jeg har likevel lyst til å gi dere en liten smakebit av hvordan dette kan være. Og derfor har dere jo fått disse maleriene, ikke sant? Forhåpentligvis fått de på forhånd. Men så vil jeg gjerne at dere nå også, og jeg håper nå alle ser PowerPointen og den type ting. Kan vi få en, for eksempel Simon, kan du gi en thumbs up hvis du ser PowerPointen? Ja, kjempebra, veldig bra. Du var så fint I fokus her. Disse maleriene, ikke sant? Her skal dere velge dere en farge. Velg en farge som gjør et inntrykk på dere, kanskje noe som minner dere om noe da. Og senere I denne seansen her så skal dere fortelle hverandre fortellinger basert på den fargen. Det kan være at det minner dere om noe dere har opplevd selv, det kan være at det minner dere om noe fra livene deres, barndommen og så videre. Det kan også være at det minner dere noe fra film eller fiksjon, så man må liksom ikke bruke seg selv her da. Jeg kan bjude litt på. Første gang jeg så disse maleriene, så jeg den der brunfargen til høyre der, og da tenkte jeg på tang. Og så skal jeg komme litt tilbake til det. Fordi etterpå så skal dere lage en fortelling av dette minnet. Så vi skal altså bruke denne assosiasjonen til å liksom, lage en liten minihistorie da. Og forskere har jo kranglet I mange, mange år om hva en fortelling egentlig for noe. Men her tar vi utgangspunkt I minimalversjonen, nemlig Joseph Campbell, altså The Hero's Journey. Og da får det følgende struktur. Det var en gang, normaltilstand, men plutselig, avbrytelse, konflikt, men heldigvis, og etablering av en ny normaltilstand, og at konflikten løses da. Så det jeg vil at dere skal gjøre senere, og det jeg vil at dere skal gjøre nå, å skrive ned, kanskje, hvis dere har muligheten til det, eller bare huske på hva den ene fargen, hvordan farge var det, og hva fikk dere den til å tenke dere på? Hva fikk den til dere til å tenke på? Og så skal dere skrive en sånn liten fortelling etterpå da. Jeg nevnte at jeg tenkte på tang. Og grunnen til at jeg tenkte på tang var at jeg kom på en gang jeg og min kjæreste var og fisket, og så hadde hun kjøpt et nytt kamera. Og så var vi fisket på berget, og så plutselig så sklei kameraet ut I havet, faktisk. Det var et helt nytt kamera, og ble veldig trist. Og da måtte jeg ned I tangen, rett og slett. Midt på natta, for å prøve å finne dette kameraet. Og fant det til slutt. Så hvis jeg skulle pakke det inn I en sånn fortelling, så kunne jeg sagt sånn, Det var en gang to kjærester som var ute og fisket og koste seg veldig på fisketur. Men plutselig så sklei det fine nye kompaktkamera sakte nedover berget og plopp ut I havet. Men heldigvis så klarte jeg å finne det ved å gå ut da, klokka 3 på natta, for da var det fjerde, og liksom grave rundt I denne tangen. Da. Så, sånn kan det gjøres. Superenkel fortelling. Men dere kan velge litt selv hva dere har lyst til å ta utgangspunkt I. Så skal dere få brukere til hverandres etterpå. Det vi skal snakke om I dag nå, det først bare kjapt hva retorikk for noe, egentlig. Snakke litt om hva vi retorikkforskere får mene god argumentasjon I retorikk. Og så skal vi snakke litt om kjernen I retorisk analyse og hvordan man kan snu dette på hodet. Det egentlig det hele presentasjonen handler om da. Jeg skal gi et liten smakebit på denne ta-ordet-metoden, hvordan vi på en måte pleier å jobbe for å få videregående elever da, til å holde taler, eller hvordan man kan få på en måte satt I gang den kreative prosessen. Og så skal dere fortelle hverandre litt fortellinger, forhåpentligvis, I sånne breakout rooms. Og så skal vi oppsummere litt og snakke litt sammen, alle sammen, og det blir rom for spørsmål til slutt. Så, men liksom hele hovedpoenget her at retorikk og retorisk analyse veldig ofte, også på universitetet, så det å se på noe andre har sagt I en annen fasong. Men poenget her at vi skal snu det på hodet og bruke det til å være kreative og produktive. Da. Og bruke det til å tenke med, for eksempel. At det også ganske nyttig. Da kan vi begynne med å snakke litt om hva retorikk.
Vanligvis så er jo det et skjellsord, ikke sant, i offentligheten. Det er trist, men sant, og det er veldig sårende for retorikkforskere. Det er noe politikere beskylder andre politikere for å drive med. Dette er bare retorikk og ingen handling, for eksempel. Det er også et ord for overpyntet og pompøst språk, som er liksom tungt av metaforer, for eksempel. Eller så tenker man kanskje på Hellas og antikkens talekunst, da. Og det er jo greit at man mener det, men vi, eller i hvert fall jeg, mener at retorikk også er et fag, og at det handler om dette, da. Det handler om å skape og studere hensiktsmessig og virkningsfull kommunikasjon. Og at retorikken også, og det har det vært helt fra begynnelsen av, egentlig har vært et system og en lære for hvordan man kan argumentere bra, da. Og kanskje i enda mer generell forstand så kan man si at retorikk er læren om hvordan man handler med språk, hvordan man gjør ting med ord, egentlig. Å gjøre ting med ord, det er liksom det som er en, hvis man skal liksom konsentrere retorikken ned til en setning, så handler det om det. Hvordan kan vi gjøre ting med språket? Hvis man sitter att med noen på en benk en kjølig høstdag, og sier til personen att med seg at ja, jeg er litt kald, så er jo ikke det bare informasjon om temperaturen i kroppen din, det er også kanskje en invitasjon. Kanskje man vil ha en arm rundt seg eller noe av den typen da, ikke sant? Så dette gjør man hele tiden også i hverdagen. Så hvis man skal liksom konsentrere retorikken litt ned i en espresso, så pleier jeg alltid å si at retorikk, hvis du skal tenke retorisk, skal tenke på denne måten, skal du ikke tenke på, å nei, jeg har blitt spurt om å si noe i konfirmasjonen, eller jeg skal holde en presentasjon, så begynner folk veldig ofte å tenke, å, jeg må ha innhold, jeg må ha noe å si. Men det skal du ikke tenke på. Hvis du skal tenke retorisk, skal du tenke på hva skal du gjøre, hva slags handlinger du har lyst til å utføre, og for hvem, ikke minst. Og det tvinger deg til å tenke på publikum. Og hvis du tenker retorisk, så får man ofte mye mer presise mål da, for det man har lyst til å oppnå, enn liksom sånn, den der, jeg må si noe, jeg må fylle dette tomrommet med lyd, tanken. Da får du kanskje også et skille mellom vage mål og mer spesifikke mål. For eksempel å si noen ord om konfirmanten, det er litt vagt. Men det å få konfirmanten til å skjønne at hun er et unikt og spennende menneske, det er et mer konkret mål, for eksempel. Med et konkret, kanskje enda mer konkret tanke på publikum. Å si noen fine ord om de ansatte på julebordet, en oppgave mange må gjøre. Men kanskje få de ansatte til å føle at de gjør en viktig jobb med et mer konkret mål. Eller informere om budsjettet, sant? En skrekkelig oppgave, synes jeg for det. Eller få folk til å forstå hvorfor vi må kutte nå. Hvorfor det ikke blir så mange bindersommer, for eksempel, på lagret. Det er et mer konkret mål, kanskje også et viktigere mål. Men også selvfølgelig, sant? Jeg skal rapportere mine vitenskapelige funn i denne rapporten. Ja, det kan du gjøre. Eller du kan få fagfeltet til å forstå hvorfor vi må tenke nytt om et fenomen. Og da argumenterer du mye mer, og du har også et mye klarere publikum, da, for å si det sånn. Så er det sånn at retorikk handler om sannsynlighet. Det er på en måte noe annet enn logikk. Logikk handler om å demonstrere ting som er sant, og er illustrert her med en knyttet neve. Fordi den, du kan på en måte ikke plukke fra hverandre. Hvis det er god demonstrativ logikk, så sitter det. Mens eloquentia her, altså veltalenheten, er sett på som en åpen hånd. Det er en invitasjon, og grunnen til det er at retorikk handler om ting som er usikkert, rett og slett. Handler om ting vi ikke kan vite, og ikke bevise. Det finnes svar på de fleste matematiske formler, men det er liksom sånn, skal vi gå til krig mot Sparta i morgen, for å ta en antikk problemstilling? Det finnes det ikke et fasitsvar på. Også i vitenskap, sant, så finnes det sjeldent bombastiske, i hvert fall i samfunnsvitenskap og humaniora, så finnes det sjeldent sånn veldig harde, to streker under svaret løsninger. Det handler om sannsynlighet, og det handler veldig mye om usikkerhet også. Retorikk skal liksom hjelpe oss å navigere dette, og det er derfor retorikk også er veldig viktig i politikk, fordi der, altså man vet ikke, men man må ta valg, og man må ta valg i en usikker fremtid. Så det er det retorikk går i da. Aristoteles, min store helt, han definerte jo retorikk som dette. Evnen til i enhver sak å se hvilke muligheter vi har til å overtale. Og han snakket jo også selvfølgelig om det som alle, i hvert fall de aller fleste føler, forbinder med retorikk, nemlig ethos, pathos, logos, ikke sant? De tre bevismidlene. Det er det vi kan overbevises av. Men dette tror jeg dere kan ganske bra, så det skal vi ikke bruke så mye tid på. Det jeg heller hadde lyst til å pendle inn var dette med språkhandlinger, hvordan man gjør ting, og
hva argumenter, hva slags jobb argumenter utfører og sånn da. Fordi det er også skrevet om ulike talehandlinger, altså ulike sjangre rett og slett da. Og hva slags ulike språkhandlinger de ulike sjangrene utfører. For eksempel i deliberativ politisk retorikk så vurderer man å anbefale eller fraråde å gjøre ting i nær fremtid. Mens den forensiske retorikken vurderer å dømme noe som skjedde, som er liksom rettstalen da, i den klassiske retorikken. Og den epideiktiske retorikken roser eller kritiserer mennesker og verdier da. Så disse sjangerne på en måte utfører helt konkrete oppgaver da, i helt konkrete situasjoner. Det er litt interessant å tenke på. Dette kan vi selvfølgelig dra inn i vår tid. Ikke sant? Fordi hvordan handlinger utfører for eksempel en filmanmeldelse, en politisk kommentar, en lederartikkel, en debatttekst eller en vitenskapelig rapport for den slags skyld. Jo, en filmanmeldelse kan være så enkelt som at den anbefaler eller fraråder konsum av et kulturprodukt for eksempel. Mens en politisk kommentar kan ha den hensikten å forklare konsekvenser av politikk. En lederartikkel skal kanskje forklare fronten i en debatt og ta litt lett stillingstagen basert på avisens syn. Og en vitenskapelig rapport skal kanskje utføre veldig mange handlinger, men en veldig viktig handling er å gjøre kriteriene for hvordan jeg har tenkt klare, da, sånn at du kan vurdere de. Og rett og slett få folk til å forstå hvorfor du trekker de slutningene du gjør. Da. Og så er det noe med at retorisk argumentasjon handler veldig mye om publikum. Da har Olbrecht Tytica og Perlmann sa at retorisk argumentasjon handler om tilslutning hos et publikum, og dermed så er på en måte hvorvidt retorisk argumentasjon er god eller ikke, det er faktisk helt opp til publikum. Fordi, og dermed blir det situasjonelt og veldig konkret da. Så hva som er et godt argument til enhver tid, det kommer veldig an på rett og slett. Det kommer an på hvem du henvender deg til, og når, og i hvilken situasjon, og hvem du er selv og sånn. Så for å tenke retorisk, så må man selvfølgelig tenke på publikum og tenke på hva de trenger. Og da prøver jeg å si at publikum trenger gode argumenter, og god argumentasjon pakker inn i godt språk da, fordi man er menneske og så vil underholdes litt da. Så i sammenhengen kulturkritikk, sant, så jeg likte ikke dette, terningkast 2 er en ganske sånn dårlig grunn, og jeg mener dette er teit fordi jeg føler det er også en dårlig grunn i en meningsvekst. Det er bare for å illustrere at alle som har lest en dårlig filmanmeldelse eller en litt sånn dårlig bokanmeldelse som på en måte bare påstår ting, det er dypt utilfredsstillende da. Og hvorfor er det så utrolig utilfredsstillende? Jo, for du får ikke helt tak i grunnene, ikke sant? Du får ikke tak i vurderingskriteriene, du får bare en slags sånn naken mening, og det er ganske utilfredsstillende da. Synes jeg i hvert fall dere kan sikkert si hva dere mener om det senere. Så, hva er et argument? Et retorisk argument i sin reneste form er på en måte en grunn. Det er en grunn til å gjøre noe eller ikke gjøre noe, og grunner til å mene noe da. Så et argument er svaret på hvorfor det, når dette spørsmålet stilles til en påstand. Vi bør gå til krig mot Sparta i morgen. Jo, hvorfor det? Nei, nå skal du høre. Jo, fordi de har tenkt å angripe oss. Vi er mye bedre her. Dette er det riktige øyeblikket, og så videre, og så videre. Så argumentasjon, i hvert fall i vår tradisjon, er liksom språklige invitasjoner til å se noe på en viss måte, da. Eller invitasjoner til å handle på en viss måte. Og så er det viktig at den gode retoriske argumentasjonen, på grunn av at det alltid handler om publikum, på grunn av at retorikk skal forsøke å skape tilslutning hos et publikum, så må det alltid ta utgangspunkt i det vi er enige om. Og da, hvis vi penser dette inn mot liksom sånne tekster som for eksempel elevene skal skape når de lager en vitenskapelig artikkel, eller forskere for den slags skyld må skape når de skal lage en vitenskapelig artikkel, eller skrive en bok eller en tekst, er at tekster som argumenterer på en god måte, de gjør på en eller annen måte evalueringskriteriene sine tydelige og eksplisitte. Sånn at kriteriene for vurdering blir i hvert fall felles, ikke nødvendigvis konklusjonen. Så jeg mener at fordi, la oss bli konkrete. For en meningstekst så bør dette bety at du kan gjerne være rivende uenig i meningen, men du skal likevel klare å forstå hvorfor jeg mener det jeg mener. Det er ganske viktig. Og gjerne bli litt klokere på en sak da, for hvis det er en god meningstekst. Dette er jo litt lærde strides. For eksempel en filmanmeldelse eller en kulturkritikk, så trenger vi ikke ha samme smak, selvfølgelig. Det ville jo vært helt sprøtt, men du skal gjerne forstå hva slags kriterier jeg legger til grunn, hva jeg regner som bra og dårlig, og hva på en måte mitt kvalitetskrav er da. Og gjerne lære noe samtidig. Men for et vitenskapelig arbeid, veldig viktige suksesskriterier der,
Jo, det gjelder nesten alle vitenskaper, men kanskje spesielt samfunnsvitenskap og humaniora. Du må kunne forstå hvordan jeg trekker mine slutninger, og på hvilket grunnlag jeg trekker dem. Dette går liksom på metodevalg, og det går på datamateriale, det går på argumentasjon, og hvordan jeg tolker dette, hvilke teorier jeg velger å trekke inn, og hvilke teorier som informerer mine problemstillinger og den type ting. Alt det må være gjennomsiktig og tydelig, rett og slett. Det må være eksplisitt på en eller annen måte. Og det er også argumentasjon. Så, for å snakke litt om sånn, hvordan kan man flippe det skriptet da, fordi retorikk forbinder veldig mange i lære, skoleverket og på universitetet med analyse. Da skal man se på noe noen andre har gjort. Men for eksempel toposlæren, da, eller topikken, den kan man bruke for å være produktiv selv. Fordi tilbake i antikken da, så brukte man topostenkning for å liksom finne gode argumenter. Man så for seg at talerne, de var jegere, og de måtte liksom vite de riktige stedene for å finne de dyrene de skulle ha tak i da. Eller hvis du skal ha en litt mer norsk metafor, bærplukkere, ikke sant? Du må liksom sånn, hva skal vi ha i dag, solbær eller multebær? De ligger på ulike steder. Så det er en sånn geografisk metafor. Men det er på en måte en lære om hvor man kan finne argumenter, hvor man kan finne stoff og hvor man kan finne temaer da. Og veldig ofte så manifesterer disse seg sånne topiske lister over steder man kan appellere til eller hente stoff fra. Og dette blir på en måte en slags oppskrift da, eller blir på en måte en slags tenkeverktøy for å tvinge hjernen vår til å tenke bredere og liksom inkludere flere muligheter da. Her er et eksempel på en sånn topisk liste, nemlig argumentasjonens fire faser. Ikke sant? Og det er på en måte en liste man kan bruke for å stille spørsmål til en sak, men det er også noe man kan bruke i en meningstekst, ikke sant, egentlig, for å dette er på en måte elementer du kan ha med i en kronikk, eller elementer du kan ha med i en meningstekst for å liksom definere et problem eller en politisk diskusjon. Er det tilfelle? Hva er dette her for noe? Hvilken verdi har det? Og hva skal vi egentlig gjøre med det? Grunnen til at jeg tar det med er at jeg også har hentet inn en topisk liste hentet fra praksis, nemlig fra Bergens Tidende. Dette er Lex Asbjørn, altså Asbjørns lov. Asbjørn er han som skriver Eldrebølgen, sånn legendarisk lederartikkelskribent der da. Og dette er på en måte en toposliste det også, over hva som bør være med i en god lederartikkel. Nemlig, først budskap, underbygging, omfang, løsning og ansvar. Det ligner litt på denne her da, og derfor jeg synes det var interessant å ta den med. Men da får du lederartikler som, sånn her kan vi ikke ha det, og nå skal du få høre hvorfor, og dette er viktig for de, og derfor bør vi gjøre sånn og sånn, og den som bør gjøre det, altså ansvaret er for eksempel Bent Høie eller en politiker. Så det er interessant. Så det er på en måte et kreativt verktøy. Det er på en måte en måte å tenke på det egentlig. Ikke sant? Nå bare peiser jeg ut liste her. Dere trenger ikke å henge dere opp i det, men bare for å vise hvordan man kan bruke disse da. En tredje liste er huskeliste for å undersøke en sak. Den har sikkert mange hørt før. Hvem, hva, hvor, med hvilke hjelpemidler, hvordan, hvorfor og når. Veldig vanlig brukt i journalistikk for eksempel. Eller når vi holder talekurs for studentene våre, så sier vi ofte at vanligvis da, til en kronikk eller tale, så kan det være lurt å ha disse fem stedene. Du skal ha litt fakta, du skal ha litt eksempler, du skal ha noe aktuelt, du skal ha noe personlig, og du skal ha noe fra tilhørende for å bygge bro med dem og vise velvilje. Da. Eller så kan man bli skikkelig nerdete og begynne å lage sånne lange topiske lister over politiske argumenter. For eksempel, skal vi appellere til hodet i denne saken eller hjertet? Hvis vi skal appellere til hodet, så kan vi snakke om at noe er lønnsomt, sikkert, effektivt, fleksibelt, produktivt, økonomisk, vitenskapelig, og så videre. Eller vi kan snakke om mer sånn etos og patos størrelser, som at dette er trygt, dette gir heder og ære, dette er rett og rettferdig, dette vil vise solidaritet, det er miljøvennlig, og så videre. Og for eksempel hvis jeg skulle da argumentert for hvorfor vi skal bygge bybanen i Bergen, så kan vi ta at, ok, hvis vi tar at det er trygg og miljøvennlig da, så kan vi si sånn, ja, vi skal bygge en bybane i Bergen fordi det er trygg og miljøvennlig transport. Ikke sant? Og så selvfølgelig hjemmel om at vi bør støtte det som er miljøvennlig og trygt, for det er hyggelig. Men så vet vi jo at vi kan også gå andre steder og finne andre argumenter og støtte opp om en helt andre ting. For eksempel, vakkert og estetisk på bunnen her. Vi skal ikke bygge en bybane på en måte, i Bergen, i hvert fall ikke over Bryggen, fordi vi vil ødelegge den fine estetikken på Bryggen, for eksempel. Det er jo veldig mange som mener. Så ulike steder, ulike argumenter. Ulike innfallsvinkler, rett og slett, som man kan leke seg med. Og så kan man lage seg sånne konkrete topiske lister. For eksempel,
for filmanmeldelse, kulturkritikk. Det er litt sånn kjepphest for meg, dette her. Men jeg føler at veldig mange sånne filmanmeldelser tar utgangspunkt i et handlingsreferat. Altså forteller hva som skjer i filmen, og så er det ikke så veldig mye mer enn det. Det synes jeg er litt utilfredsstillende. Så, ikke sant? Så du kan, da kan du lage en topisk liste som utvider dette da. Du kan si, ja, men kan vi si noe om sjangeren? Kan vi si noe om kunstnerens, altså regissørens historie og stil? Kan vi si noe om fargebruken? Kan vi si noe om lyd og musikk? Kan vi si noe om altså mise-en-scene, altså det vi ser av rekvisitter og bakgrunnen av den type ting? Kostymer, kan vi si noe om klippinger? Kanskje vi kan si noe om hva filmen sier om det samfunnet vi lever i? Eller kanskje vi kan egentlig se på filmens argumenter for å si noe interessant om det. Så tenker jeg sånn, dette her tvinger oss til å tenke utenfor handlingsreferatet, som er på en måte den naturlige go-to-saken da. En annen kjepphest, jeg synes at veldig mange politiske kommentarer, ikke alle, altså for all del, men veldig mange handler enten så er det et aktørperspektiv på politikere, hva gjør de, hva vil de til enhver tid, og veldig ofte er det også et maktspill eller maktkampfokus da, som også er selvfølgelig naturlig for politikkens domene, men altså, det blir så begrensende da. Så da kan du lage en topisk liste som dette. Du kan ha et organisasjonsperspektiv på partiet, partiprogrammet. Du kan ha et konfliktperspektiv mellom partipolitikk og byråkrati, for eksempel. Makroperspektiv på sektorer og reformer. Du kan ha et retorisk perspektiv, selvfølgelig, på fraser og ord som politikerne bruker. Et kulturelt perspektiv. Hva sier politikernes oppførsel om vårt samfunn? For eksempel, hvorfor er det sånn at alle politikere vil spise svele eller fast food, eller veldig viktig å bli tatt bilder av med sånn bensinstasjonpølse i Norge, ikke sant? Jo, nei, det sier noe om vårt forhold til folkelighet, og liksom at vi dyrker det som et slags ideal da. Det kan være interessant å lese om. Du kan ha mikroperspektiver på politikers møte med vanlige folk, eller forklare hva et lovforslag betyr for folk, for det politiske spillet eller for samfunnet. Så bare noen eksempler på hvordan disse topikklistene da kan utvide måten vi tenker på, utvide stedene vi finner argumenter på, da, og på en måte la oss lage bedre tekster da, egentlig. Skrive og tenke bedre. Men det er altså et tenkeverktøy, egentlig, opprinnelig også. Vi bruker ofte for å liksom analysere ting, og si, ja, hvor er det denne taleren eller dette meningsteksten henter argumentene sine fra, men det kan snus på hodet, og så kan man selv sette seg ned og tenke, hvor skal jeg hente mine argumenter fra? Og hvor skal jeg sette inn støtet nå? Det samme med de fem forarbeidsfasene, som er finne, ordne, pynte, pugge og presentere. Der veldig ofte så går pugge og presentere bort, fordi veldig mye av vår tidsretorikk er jo ikke taler, rett og slett. Men disse her forarbeidelsesfasene, de bruker vi aktivt i Ta ordet. Vi bruker de både når elevene skal lage sin egen tale, men vi bruker også for å gi tilbakemelding, for eksempel. Fordi vi er veldig opptatt av at altså det er vanskelig å lære å tale godt, men det er nesten vanskeligere å lære å gi gode tilbakemeldinger til folk. Jeg føler i hvert fall at det er sånn manko på det av og til, altså, både i arbeidslivet og ute i samfunnet. Så vi har prøvd å tenke på hvordan kan vi bruke forarbeidelse, hvordan kan vi snu de på hodet da? Kan vi snu forarbeidelsesfasen på hodet for å liksom lære oss å gi tilbakemelding på en konkret måte? Så når elevene holder talene for hverandre, så prøver vi å ha grupper på fem. Og så sier vi sånn, du, den eleven, du har Inventio, så du skal følge med på argumenter og innhold og hovedpåstand og mål og den type ting, og gi kommentarer på det. Mens du skal følge med på disposisjon og struktur og komme med konkrete og kjærlige kommentarer om det. Noen andre skal følge med på språket, ikke sant? Kan vi komme inn med noen metaforer her? Kan vi komme inn med noen kontraster? Kan vi ha noen trepunktslister? Kan vi liksom vri og vende på språket for å gjøre det mer spennende? Om memoria, da har vi jo manuskript i våre dager, sant? Så den utgår ofte litt da. Men det kan jo være snakk om pugge, men vanligvis er det også noen som ser på aktiv, altså kroppsspråk, stemmebruk, hvordan står du i rommet, og hvordan tar du scenen, og hvordan bruker du stemmen din, rett og slett da. Så det også kan man snu på hodet, ikke sant? Så det er veldig viktig for meg å på en måte ta med dette perspektivet at en retorisk analyse, veldig ofte i sin enkleste og mest liksom primale form da, så det blir liksom sånn etos, patos, logos-finning i en tekst, og det er jo veldig bra, men det er en veldig liten del av retorikken da. Så derfor jeg skriver det at det er ikke bare det handler om, men det er en god retorisk analyse sier gjerne ofte noe om relasjonen mellom taleren, taleren og publikum, situasjonen og konteksten, taler og publikum står i, betingelsene i det brukte mediet, altså hva slags begrensning og muligheter legger det, og hvordan disse faktorene
og dette er viktig da, løse eller ikke løse konkrete kommunikative oppgaver da. Og da er vi tilbake til dette språkhandlingsperspektivet, altså hva er det folk prøver å gjøre ute i verden, og hvordan gjør de det? Det for meg er det viktigste i en retorisk analyse, ikke liksom å finne at noen har brukt følelser. Jeg sier ikke det at folk gjør det, men ja, hvis noen føler seg truffet, så kan de jo det. Men opprinnelig så var jo retorikken, som jeg prøver å hamre inn nå, at det var jo egentlig en oppskrift for hvordan man kan lære å argumentere bra. Det var en oppskrift for hvordan man kan lære å tale godt, rett og slett. Og først og fremst egentlig en produktiv disiplin, ikke en analyserende disiplin i det hele tatt da. Så det derfor vi kan, alle disse analyseapparatene vi lærer bort i videregående og på universitetet, sånn, de kan vi snu på. For det var egentlig laget for å lage ting, egentlig. Og det er der liksom alle de artige mulighetene ligger, tenker jeg, hvis man har lyst til å liksom prøve å bruke dette til i undervisning, eller til kurs, eller til hva man vil egentlig da. Så hvordan kan man gjøre det? Jo, la meg gi et veldig kjapt eksempel. For eksempel, og dette var det jeg skulle gjøre med dere da, hvis dere hadde vært her, så vi får spare det, vi får ha den til gode, tenker jeg da. Vi har veldig mange øvelser i Ta ordet, og hvis dere er interessert i disse øvelsene, så kan dere for så vidt besøke nettsiden vår. Vi legger ut øvelser fortløpende som alle kan bruke hvis de vil i undervisning eller noe sånt da. Og prøve å lage litt opplegg rundt det da. Men en som vi bruker veldig mye er dette, nemlig talekort. Og det er en øvelse som går kun på, denne skal vise denne, går kun på inventio, altså finne hva man skal snakke om, finne tema, men også finne argumenter, og disponere det. Som ofte er de to vanskeligste bitene av å skrive tale, i hvert fall det å finne hva man skal si. Og da har vi jo selvfølgelig, først så får alle elevene dette kortet, blinken, ikke sant? Fordi de skal ikke tenke på hva de skal si, de skal tenke på hva de skal oppnå. Og så flipper de kortet, så kan de skrive på baksiden, sant? Skriv ned hva du skal oppnå, rett og slett, sant? Og så, ok, greit, det er jo vanskelig nok i seg selv, men hvis du har det da, så må du ut og være jeger, ikke sant? Du må ut og finne mange argumenter. En litt aggressiv metafor, haglegeværet, men den kommer, for det kunne også vært på bærtur, ikke sant? Å gå rundt omkring og plukke overalt. Haglegeværet skyter bredt med mange små korn, og på baksiden der så får du beskjed om å skrive ned så mange argumenter for saken din du overhovedet kan komme på. Det er en klassisk brainstorming, bare tøm hodet for argumenter. Og du kan gjerne kombinere det med en sånn topikkliste da, hvis man vil. Så få det ut. Men du kan ikke drive og argumentere som et haglegevær, fordi at da det vil ikke gå så bra, og ingen husker hva du sa. Så etterpå så får de seierspallen. Det er mange gode argumenter for saken, men nå må du faktisk velge de tre beste, og skrive de inn på seierspallen, og rangere de, ikke minst, i gull, sølv og bronse, etter det du mener er de viktigste og beste argumentene. Så det er også viktig, siden dette handler om publikum, siden selvfølgelig så er det ikke alle i publikum som er enige med det til enhver tid, så må du også snakke til de som du ikke har med deg, og derfor skal du ha en vaksine. I vaksinen skal du da sette deg inn i motparten sitt hode, komme på deres beste argument mot din sak, skrive ned den, og så skrive ned hvorfor du allikevel har rett. Dette har to gode effekter. Du knabber på en måte deres beste argument og argumenterer mot det. Det kan være ganske effektivt og liksom for å argumentere mot motforestillinger. Men du viser deg også som en veldig sånn reflektert person som liksom har tenkt på hva de andre mener. Du er ikke bare en person som er hamreløs med det du selv mener da. Så det er ganske nyttig. Så du må tilbakevise motstanders beste argument. Skriv det ned på baksiden av lappen. Da har vi broen. Det er veldig viktig å vise velvillig overfor publikum. Hvis du skal overbevise noen, så må du vise at du vil dem vel. Så kan du skrive ned noe, kan du bringe inn noe fra publikum og fortelle dem hvorfor dere i grunnen er ganske like. Det er ofte veldig gøy å gjøre dette i sånne lærerworkshops, fordi da prøver vi å si sånn, du skal argumentere for hund eller for katt, er ofte oppgaven da, og da broen blir veldig ofte sånn, ja, hvem har vel ikke kommet hjem etter en lang eksamensperiode, og dere har en kjempestor bunke med besvarelser dere skal rette, dere har bare lyst til å synke ned i sofaen, men dere må jobbe. Og så er det ofte sånn, og da er det hyggelig å bli møtt av en firbeint venn, ikke sant, ja. Men da har du bygd broa, da har du vist sånn, jeg har de samme problemene som dere, jeg vet hvordan deres hverdag er, ja, for eksempel da. Det er en ganske artig øvelse. Og så må selvfølgelig en avslutning med litt snert, og der har vi litt sånn instruksjoner på den, men uansett, den skal slå med halen og invitere til applaus, ha en struktur som liksom sier, klar, ferdig, gå, klapp. Og så, når da, hypotetisk sett, dere hadde skrevet ned alle disse elementene på kortene deres,
så kan man sitte der, man der egentlig med en sånn prototale. Dette kan man gjøre på en time, og plutselig så har ganske mange mennesker skrevet en tale. Og så sorterer man den. Du begynner med broa, kjører ut hovedpåstanden din, begynner med det nest beste argumentet. Selvfølgelig skal vi ta med vaksinen, og vi er reflekterte, og vi argumenterer mot deres beste argument. Det tredje beste argumentet, det beste argumentet, og så en avslutning med snert. Og når folk liksom framfører talene sine bare basert på disse kortene, det blir ofte ganske bra. Og det er litt sånn spennende og artig da. Så det er en måte vi kan jobbe på. Vi jobber også mye med elocutio. Altså det å pynte og vri språket for å snakke på en minneverdig og spennende måte, rett og slett. Og da pleier vi å si at ja, du kan, det finnes utrolig mange språklige virkemidler. De av dere som er norske der vet jo at listen er lang, for å si det mildt. Det er nesten utømmelig, kan virke som. Og det er mange greske begreper, latinske begreper man kan knytte til det. Men vi pleier å si sånn, vi skal gjøre én ting da, for å gjøre talene dine bedre i hverdagen. Vi skal gjøre én ting for å gjøre presentasjonene dine bedre, tekstene dine bedre. Så skal du bruke fortellinger, trepunktslister, kontraster og gjentagelser. Det er liksom høyoktanen da. Det er det som gir mest sus til en tekst. Og det er også litt sånn, vi har jo også studier på dette som viser at det er for eksempel en kontrast kombinert med en trepunktsliste øker sannsynligheten for applaus da. I talesammenheng, ikke sant? Og applaus er jo veldig kjekt. Så, og et mål i seg selv, kanskje. Så disse liksom, de sitter ofte litt mer. Og det er også veldig lett å lære bort da. Ikke sant? Så da får vi folk til, og veldig ofte elevene, i ta ord i konkurransen. Dere skal bruke trepunktslister, ikke sant? Og det er jo bare de tre bukkene Bruse, 1, 2, 3. Organiser språket ditt inn i en liste av tre. Enkelt og greit. Det vet sikkert alle dere veldig godt hva jeg er. Eller vi skal ikke være redde for å bruke gjentagelser, ikke sant? Og hvis du bruker gjentagelser, så er det også veldig viktig å ha en slags variasjon ofte da. Så enten i lengde, eller i rytme, eller i dynamikk, sånn som man ser her da. At det kommer en litt lengre setning etter to korte, for eksempel. Hvis ikke, så kan det bli litt sånn staccato. Eller salt og pepper, ikke sant? Kontrastene. Hvis forskjellen øker i dag, får vi et kaldere samfunn i morgen, og så videre. Eller Erna Solbergs, dette er ikke tiden for jeg, dette er tiden for vi, ikke sant? Som er kanskje den mest kjente norske kontrasten, i det siste i hvert fall. Saken er at denne typen språkbruk, det viser både forskning og kanskje også erfaring at dette er mer minneverdig. Dette husker folk. Hvis du klarer å være konkret og bruke for eksempel kontraster og tydelige, konkrete språklige bilder, så husker folk budskapet ditt mye bedre enn dersom du ikke gjør det. Hvis du høres ut som et dokument, så vil ikke folk huske så mye av det du sier da, på en måte. Så det er bra å være og bruke disse virkemidlene. Kombinasjoner er selvfølgelig også lov, ikke sant? Her har vi et berømt eksempel fra Tony Blair. Ask me my three main priorities for government, and I tell you education, education, and education. Her er også en sånn fin gåtestruktur, en trepunktsliste og repetisjon. Og det ble applaus etter den talen, for å si det sånn da, og spontant, ikke sant? Og det er fordi når du lager disse her strukturene, så er det nesten så du sier sånn, klar, ferdig, gå, ikke sant? Det er også en trepunktsliste, for så vidt. 1, 2, 3, klapp. En ting vi preker mye også om er viktigheten av å være konkret. Og her er vi på en måte abstraksjonsstigen da. Så ikke snakk om budskap, ikke snakk om nyttedyr, ikke snakk om klovdyr. Du kan kanskje snakke om hester, men det aller beste er hvis du snakker om hesten Balder, som du har et forhold til, og som du husker fra barndommen, for eksempel. Ikke sant? Og som du kan fortelle en fortelling om. Veldig få mennesker går rundt med en slags forestilling om velferdsstaten i hodet, men alle har en relasjon til at de ønsker at bestemors morgenstell på sykehjemmet skal være bra. Ikke sant? Det er veldig få som går rundt og tenker i hverdagen på nasjonal transportplan, kanskje utenom lokalpolitikere, men alle har et forhold til veien til jobb hver dag, og vil at den skal være trygg og rasfri, for eksempel. Veldig mange synes at sekkekategorien miljø og klima og plastproblematikk er litt sånn vanskelig å pakke hodet rundt. Men plastvaren på Sotra var et sånn konkret eksempel som folk husker rett og slett, og som setter seg. Og det er også interessant fordi at du kan si sånn, ja, vi kan ikke bare drive med anekdoter og fortellinger. Jo, men dette får også folk til å handle, dette får folk til å mobilisere, og det får folk til å liksom skjønne
et eller annet med et problem som kan være viktig eller er vesentlig, da. Så skamløs bruk av av konkret språk, fortellinger og følelser, ikke sant? Plass til vanlig vekk i følelser er anbefalt i retorisk argumentasjon, da. Og det, når vi snakker veldig mye om det å være konkret, så sier vi nesten alltid også, spesielt til elevene, kanskje du kan begynne med en historie, hvis det passer talen selvfølgelig. Det er ikke alltid man skal fortelle historier. Men hvis det passer talen, så er det veldig mektig og effektivt å bruke fortellinger, da. Og litt av det er at de er per definisjon konkrete, da. Hvis du har opplevd noe, eller hvis du har sett noe, eller husker noe, så er det per definisjon konkret, så du er allerede inn i et konkret språk. Og du kan bruke det til å konkretisere budskap, da. Og så prøver vi å si at historier fungerer også som eksempler, ikke sant? Når de settes i argumentativ sving. Og dermed så er det også argumenter. Så du kan argumentere når du forteller en historie også. Det trenger ikke bare være underholdning eller fengende, på en måte. Det kan også være en måte å argumentere på. Og historier, sier vi, egner seg ypperlig som introduksjoner til for eksempel en tale eller en kronikk, da. Og dette bringer oss jo, for nå er 2 minutter igjen av min taletid, så nå må jeg passe meg litt her. Men dette gir oss en fin bro, dette med fortellinger, viktigheten av å være konkret og gi eksempler og den type ting. Ikke snakke generelt abstrakt og vanskelig om nasjonal transportbanen. Snakk om liksom at du vil at barna dine skal ha en trygg skolevei uten at det kommer en rasende en kampestein. Det er kanskje enda bedre å fortelle historien om den dagen kampesteinen nesten traff bilen til småbarnsfamilien, ikke sant? Det trenger ikke være noe du har opplevd, men det kan være noe du har lest i avisa også. At det er mye mer effektivt, det husker folk, og det kan være nyttig. Det kan også være nyttig i andre ting enn debatttekster og den type ting. Også forskere kan kjede seg, også forskere liker å lese interessante ting, og det betyr ikke at man skal drive en fabeldiktning i de vitenskapelige artiklene sine. Men det er noe med å likevel ha et konkret språk, en god metafor for å forklare et eller annet fenomen i samfunnsvitenskapen, er jo kjempenyttig for å liksom skape forståelse i et publikum, ikke sant? Så ofte så tenker man at vitenskap skal være objektivt og liksom nøytralt, og der kan vel ikke retorikk og det der veldig sånn meningsytrende sjangerne ha noe plass? Nei, det er langt fra sannheten også, at det er der man har mye mer retorikk i vitenskapelige tidsskrifter, synes jeg. Fordi, ja, det hjelper oss å forstå. Men, dette her med fortellinger, nå brukte jeg opp til 2 minutter, dette her med fortellinger og viktigheten av de, det bringer oss jo over til dette. Nemlig denne lille øvelsen, ikke sant? Fordi dere har jo fått se disse fargene, forhåpentligvis har dere fått tenkt litt på det, da, og tenkt på en farge som minner dere om noe. Og det jeg har lyst til å utfordre dere på nå, og da må dere være litt rause og snille med hverandre, og dette er ikke meningen at det skal være en perfekt fortelling, eller sinnssykt spennende, eller utløse applaus, eller noe som helst. Men jeg vil at dere skal stappe det minnet, eller den assosiasjonen dere har fått, inn i denne her fortellingsstrukturen. Det var en gang, men plutselig, men heldigvis. Og da vil jeg at dere skal gjøre det i gruppa, på sånn cirka 4. Og prøv bare prøv å fortelle hverandre sånne remser, og hvis dere får tid, så prøv å tenke sånn, ok, den der lille minneassosiasjonen gjort om til fortelling som jeg dro nå, kunne jeg brukt det i en annen sammenheng, kunne jeg brukt det i en presentasjon, en tale, en kronikk eller et eller annet, eller en samfunnsfagtime for den saks skyld. Ok, så da vil jeg bare be teknikere om å sende dere ut i breakout rooms. Og så samles vi til plenumsdiskusjon om cirka 10 minutter. Lykke til!
inn og sånn da. Vi på? Ok, da folkens, da skal vi ha litt plenumsdiskusjon før jeg kanskje avrunder litt i ett minutt til slutt. Og da det jo sånn at håper breakout-rommene funket. Det alltid et sånt spenningsmoment. Håper dere hadde gode samtaler der inne. Og så jeg jo veldig nysgjerrig på om noen tør å dra sin lille historie da, foran alle. Det noen som kunne tenke seg å gjøre det, så skriv i chatten eller bare ta ordet nå. Jeg veldig komfortabel med pinlig stillhet, så det bare å ta ordet altså. Det noen som tør å lese opp en? Noen som føler at de bør? Nei. Nei, men det greit da. Da skal du ikke slippe. Ja, men uansett, så har jeg lyst til at vi skal diskutere litt ting da. Og det øverste spørsmålet her jo kanskje her. Og når det igjen da i rommet da? Da jeg kom inn i rommet nå, så bare sier jeg flyttet etter hver. Ja. Men de fikk med seg første bit, sant? Nei, de var fortsatt med noen break-up. Det var ikke rart det ikke var noen frivillige da. Jeg bare er sånn. Ja. Ja, da lurer vi litt på her fra Bergen om dere har kommet inn i hovedrommet igjen. Kan vi få litt tomla opp hvis er vi nå i plenum? Ja, det vinking fra Simon. Ja. Folk kommer inn nå. Folk kommer inn. Da skal vi gi dere 10 sekunder til før vi kjører videre. Veldig bra. Fordi nå hadde vi akkurat en liten sånn der jeg sto og pratet og liksom ba om feedback, og så var det helt stille. Og så oppdaget vi at dere enda var i breakout rooms. Det en klassiker da. Fordi, nå skal vi ha litt plenumsdiskusjon. Men aller først så har jeg kjempelyst til å høre om det noen av dere som har lyst til å fortelle deres lille historie. Ta gjerne da og skriv navnet deres i chat, eller bare ta ordet hvis dere vil det. Ja, det noen som har lyst til å dele sin lille historie? Jeg vil bare informere meg at jeg veldig komfortabel med pinlig stillhet. Så jeg kan vente lenge. Noen som tør? Noen som har lyst til å dele? Inge Lill, vær så god. Min historie handler egentlig om at jeg alltid har vært veldig glad i appelsiner, og også solnedgang. Og det har vært liksom veldig positive, varme assosiasjoner med nettopp den der oransje fargen som var i midten her. Så utviklet jeg i sånn sent tenåra en ganske sterk allergi på appelsiner, så jeg fikk veldig sterke reaksjoner på når jeg spiste appelsin. Så det gjorde at oransjefargen ble jo litt mer forbundet med allergireaksjoner enn med denne gode følelsen av ja, smake den gode appelsinen og se denne flotte fargene som i en solnedgang. Og da reduserte nok min fascinasjon av oransje seg en periode. Men så har jeg hatt en del turer til Egypt, ut på sånn kamelsafari og til Sør-Amerika, Lesotho. Og der har du opplevd disse solnedgangene igjen, som er så, altså lyset i Afrika er jo fantastisk, de oransjefargene er helt ubeskrivelige. Og da ble det på en måte en sånn tilbakevending til min fascinasjon av oransje gjennom disse opplevelsene jeg hadde i naturen da, med solnedgangene.
Tusen takk. Det var veldig fint og veldig sånn det var artig at det ble en historie om en farge og det var litt kult. Takk for det, Ingelil. Og takk for at du reddet meg fra den pinlige stillheten, ikke minst. Takk for det. Ok, da har vi noen minutter til plenumsdiskusjon. Og det viktigste spørsmålet her, det er faktisk bare ett spørsmål her da, men det viktigste står der. Hvordan kan liksom det vi har snakket om i dag, hvordan kan alle disse, jeg har kastet opp veldig mange baller til dere, hvordan kan det være nyttig når det kommer til når elevene skal skrive sine vitenskapelige rapporter i Holbergpris sammenheng? Er det noen som har noen tanker om det, eller noe de har lyst til å si om det? Og da, for å ta ordet, skriv gjerne navnet i chatten, forresten. Eller bare begynne å snakke hvis dere vil det, ja. Jeg tenker at elevene er veldig ofte redde for trepunktslister og gjentakelse. Og vi viser dem at disse er effektive og velkjent og velbrukte. Jeg vet ikke helt hvorfor de ikke vil gjenta seg, og hvorfor de ikke liker lister. Men ikke sant, og viser dem at dette er godkjent, dette er enkel måte å få frem, punktene. Sånne ting kan være helt enkelt. Ja. Tusen takk, det var Simon, sant? Ja, takk Simon, jeg så den andre på chatten her. Ja, veldig bra. Er det noen andre som har noe? Hvis ikke, så kan jeg også si litt, slenge ut noen baller. Ikke flere baller, lande noen baller. Skåre noen mål. Nå må jeg passe på metaforen her. Jeg skal ikke kaste opp flere baller når det 2 minutter igjen. Nei, fordi jeg tenker jo det at det å skrive vitenskapelige tekster da, det er en situasjon, en kommunikasjonssituasjon der man veldig fort havner i følgende modus. Fordi du har gjort en studie, du har gjort en undersøkelse, du har fordypet i et materiale. Og så er det sånn, hvordan skal jeg rapportere alt dette? Hvordan skal jeg på en måte formidle alt jeg fant ut? Og da har du på en måte låst deg i et spor som er litt farefullt, fordi hvis du skal prøve å si alt du fant ut, det er alle som har skrevet en oppgave vet jo at det ofte ikke går så bra. Så du må velge ut noe, ikke sant? Så jeg tenker at evnen til å tenke, hva er målet mitt? Hva vil jeg oppnå? Ikke sant? Hva skal jeg argumentere for? At man kanskje kan tenke at jeg vil påstå noe her faktisk. Jeg skal faktisk si at noe er på en måte eller ikke er på en måte. Og så må jeg liksom involvere de beste argumentene jeg klarte å finne i min undersøkelse inne, og mobilisere de da. Jeg tenker at det er en ganske nyttig sak. Veldig ofte, i hvert fall sånn, nå om dagen så driver vi mye med sånn survey-undersøkelser og sånn, spørreundersøkelser. Og da finner vi ut så utrolig mye. Altså det er så mange funn, og at vi står alltid i stangen når vi skal skrive artiklene, så er det sånn, hvorfor stanger vi nå? Prøv å si alt. Så nå må vi velge ut de 3 beste funnene våre, de 3 mest interessante funnene våre, og interessante for hvem. Vi må tenke på publikum. Hva slags fagfelt skal vi inn i? Hva slags diskusjon vil vi kommentere? Hva slags tidsskrift vil vi inn i? Kanskje av og til også. Og velge ut argumentene våre deretter, rett og slett, og så strukturere alt rundt det. Så jeg tenker det kan være en nyttig ting. Og en annen nyttig ting er nettopp det å tørre å skrive spennende om forskning, og tørre å liksom ha et konkret språk, selv om kanskje materien ikke alltid er det mest konkrete da. Men det var bare 2 strøtanker for meg. Nå er det noe som skjedde på chatten da, så kanskje vi skal sjekke hva det var. Hvis det går da. Ja, det var jeg ser den. Her er det Simon, ja, har et veldig, veldig god kommentar, synes jeg. Han skriver, ligger en fare her. Tidligere veileder for Holbergsprisen måtte kjempe mot elevenes hang til kirsebærblokking. Elevene kan lett misforstå poenget med retorikk. Det synes jeg var et veldig godt poeng. Og da tenker jeg at, ja, løsningen, jeg vet ikke om det er en løsning da, men en løsning kan være å si at, ja, det er forskjell på liksom den vitenskapelige metodetenkningen og formidlingen da, kanskje. Ikke sant? Så du har liksom metodearbeidet og liksom selve undersøkelsen, og så har du rapportskrivinga
kanske lite efterpå då. Ja, men det är absolut en fara där, ja. Ja, det är det och det är ju lite brint och till och med vuxna forskare kan driva med kirsebärplockning, så här måste man bara passa sig på. Kanske man bara snacka lite om det där med eleverna, jag är inte säker. Vad tänker du, Simon? Ja, jag tror det ligger en grundläggande problem här, en sån utmaning som inte alla vuxna klarar att lösa på en god måte. Som professionella forskare faller för detta här, så eleverna kan väldigt fort falla. Så detta blev förra gången vi deltog i Holbergprisen, men det är ett kämpeproblem. Nästan alla vill automatiskt tänka poängen vid att ha ett argument och finna de datapunkterna som stöttet argumentet sitt. Och de som kom från Blindern var bägge våra vägledare. Det är det motsatta det vi ska driva med. Ja, det är ett väldigt gott poäng och här jobbar man liksom mot sin egen hjärna också av och till, för vi är ju liksom riggade till att, alltså vi är nästan, alltså biologiskt riggade till att tänka lite så vi måste liksom jobba mot det. Så det är ett jättegott poäng och jag tänker att det måste man bara prata om, ta debatten. Okej, okay, nu ska jag bruka upp mer tid för att nu har jag gått. Oh ja, ja, Julia, vi tar ett sista spörsmål här. Ja, nej, det var egentligen ett spørsmål med bara en sån på att du har ju gett oss en god lösning på det med cherry picking. För jag tänker den här topos-lista är ju en sån väldigt fin måte för eleverna till att tänka bredare än det kanske i utgångspunkten vill ha gjort. Hur är det då, Kvin? Vi jag hör dig i alla fall. Du hör mig. Ja. Nej, jag bara tänker den topos-lista du visste. Den är ju ett väldigt gott utgångspunkt för att tänka bredare än man ville gjort som utgångspunkt. Ja, det var väldigt klokt, Julia. Och jag vill gärna stjäla den kommentaren din och se och byta ut mitt svar med det. Visst jag får lov till det. Nej, det är jättelurt och så det du sa nu minte mig på en annan ting då, att det kan vara lurt att liksom pendla lite mellan. Alltså att man liksom finner argumenten sina och så går man tillbaka till den breda listan och så går man lite vidare, så kanske man kommer tillbaka till den flera gånger då, så att man liksom får tänkt sig om på nytt om man liksom har fångat upp bredden i ett fenomen då. Men det var väldigt smart. Okej, okay, då har jag brukt 5 minuter för mycket här, folkens. Tusen tack för att jag fick komma och prata för er. Hoppas vi snackas fysiskt nästa gång. Tack för god inspel och tusen tack för mig. Tjapt, tusen tack för dina sessionen här. Och så går vi till lunch nu så att vi alla får en fin liten paus. Och så ses vi igen klockan 1 till Trine Anker sitt inlägg. Det gläder vi oss väldigt till.